søndag. Nå har dere fått en liten intro om at jeg skal rydde og vaske. Hold det på å si, jeg tror ikke jeg skal vaske hele huset. Men jeg skal i hvert fall rydde og organisere alt jeg har. Det er egentlig ikke en så god søndag som jeg skal ha til, for grunnen til at jeg gjør det her er nummer én, fordi at Sandy er nå på vei til dyrlegen. Det ble litt sånn krisetime på en søndag, fordi at hun blir liksom ikke bedre. Hun går opp og ned helt til jeg i formen. Hun er kvalm, hun holder på natta. Hun er sånn veldig urolig. Det er faktisk mamma nå som er på dyrklinikken med hun. Så jeg gjør litt det her nå for å distrahere meg selv, skal jeg være helt ærlig. Når vi hadde et familiemedlem som var dårlig i sånn to år, så er det litt den følelsen her jeg kjenner på nå, den der ekstreme bekymringen, den der fare, altså det at man er redd for hva som kan skje. Og jeg pleier egentlig å være ganske flink til å ikke ta sorge på forskudd. Jeg pleier ikke å liksom blåse opp ting til noe større enn det det er. Men når man ikke vet, og sånn som med en hund, så kan man jo ikke spørre hva er det? Hvor har du vondt? Så det her stresser meg faktisk en del. Men da skal vi gjøre litt sånne ting. Jeg må ha en dag i dag, for jeg skal være i Oslo i hele morgen, på en kul shoot, så da må jeg gjøre de helt vanlige tingene. Jeg må ta på self-tan, jeg må dusje, og så ta av den gamle self-tanen, påføre ny, jeg er så lys nå. Lakke neglene, gjøre de der helt vanlige tingene, så det tenkte jeg skulle gjøre nå. Og så skal jeg fortsette å rydde senere. Jeg lurte faktisk på om vi skulle gå inn og rydde på beauty-rommet, for det har jeg sagt mange ganger nå. Og jeg så også den gangen jeg spurte dere om hva slags video dere ville se. Altså, beklager hvordan jeg ser ut. Nå er det bare sånn at jeg må se sånn her ut i dag. Det er søndag, og jeg skal bare ha en spa-dag, og jeg har lyst til å se det som dritt. Ok, så jeg tenkte at det er den situasjonen her vi skal gjøre noe med i dag. Jeg var på normal i går. Da kjøpte jeg bare litt sånn pads. Ja, var det egentlig det? Fishman's Friend. Ja, bare litt sånn helt vanlige ting. Og på her ser det jo ikke grusomt ut, men jeg tenkte vi skulle gå gjennom litt sånn produkter og sånt nå. Så vi starter helt fresh. Her har vi jo vipper. Jeg bruker jo ikke vipper lenger. Hvorfor har jeg en hel skuff til vipper? Ja, det er paletter. De her har jeg faktisk også gått gjennom. Det gjorde jeg på Instagram med dere. Men jeg kan godt ta en liten runde til, ser jeg her. Og så går vi bort her, så har jeg jo... Her har jeg i hvert fall beauty blenders. Her har jeg foundations. Her har jeg pudre. Her har jeg concealere. Og her borte har jeg blush. Se, her har jeg også ryddet. Det er ganske lite igjen, men her har jeg faktisk ryddet veldig. Highlightere generelt. Og bronzers generelt. Så det er litt å gå gjennom, og jeg vet at dere liker å se på makeup organizing eller sånn. Så jeg tenkte at det egentlig skal være så lite som mulig på kamera i dag, for det er ikke helt det jeg er i humør til. Men jeg er jo i humør til å rydde, så jeg kan jo ta og vise dere liksom når jeg rydder. Nå skal jeg først ta og påføre self-tan, gjøre alt det der. Lakke neglene og gjøre meg klar, så jeg ikke har noe sånn stress hengende over meg på at å faen, det der burde jeg gjort. Så tror jeg egentlig bare vi tar det derfra. Kan vi alle sammen bare vise seg en lille kjærlighet i dag? Altså, jeg blir så bekymret for det lille dyret, det er helt sjukt. Sandy er voksen, ikke sant? Det er derfor det her blir liksom mer seriøst enn det pleier å være. Bare liksom holde på sånn her nå i to uker. Åh, ok. Nå starter vi å gjøre alt det vi må og skal gjøre. Noen ganger så er det å distrahere seg selv det beste verktøyet. Ok, så mens jeg nå har min tørketid, så tenker jeg at, oi, vi kan gå inn på beauty-rommet. Forresten, den shooten som jeg har i morgen, den har faen meg et tema som er lilla, rød og rosa. Mine verste tenkelige farger. Ok, så her skal jeg begi meg ut på. Jeg har gjort klar den her. Det her er sånn doneringsboks, men litt usikker på hva jeg skal gjøre med de forskjellige ting som er brukt. Det pleier jeg å gi til venner, kjente eller folk de kjenner. Ting som ikke er brukt, sånn som her, er det en sånn Tiffany. Det her er bare noen parfyme. Tiffany-parfyme. Michael Kors-parfyme. Ting som ikke er brukt kan jeg donere, eventuelt gi til sånn omvendt julenisse, sånn at andre kan bruke det som gaver. Så jeg tror egentlig at vi skal
starte... Ok, det her blir faktisk litt vanskelig, fordi at når jeg pleier å ha sånne her videoer, så pleier det å ta alt for lang tid, føler jeg selv hvertfall. Så jeg tenker at jeg skal ikke snakke gjennom hvert produkt, jeg kan bare ta og så liksom organisere og rydde det ut. Så ser dere på en måte hva jeg fjerner, hva jeg beholder. Ja. Jeg har forresten heller ikke tatt self-time på hendene mine. Det pleier jeg ikke å gjøre før på kvelden, fordi at de pleier å vaske så mange ganger at det blir stygt. Så jeg er nå veldig klar over at jeg har et skille. Da tenker jeg at vi begynner med den palettskuffen som ikke er prioritert. Her har jeg egentlig rydda, så her er det ikke så mye jeg egentlig skal fjerne. Jeg har jo en del av mine sånne single shadows. De er jo, de her vil jeg bare ha, for det er veldig kjekt å ha. De år siden, ja, jeg går litt kjapt gjennom det her nå. Rareste palett jeg noen gang har kjøpt, altså, med sånne minis. Men det er jo klart, hvis jeg noen gang skal sminke noen andre, så er det kjekt med dette, som har farger, og det gjelder også disse. Dette er nesten det eneste fargen jeg har igjen nå. Og det bak her er bare tomme paletter, som jeg kan fylle med single shadows, og det også tror jeg beholder. Her er sliven min til Made It. Søt. Ja, da var det ikke så mye å gjøre her, egentlig. Det her også er Cult Beauty, altså Beauty Cult sin egne skygger. Jeg har ikke testet det enda. Så jeg lurer på om det her er veldig fine gaver til andre. Å, herregud, jeg har jo dette. Fy faen, det her er så svært. Det her kan jeg faktisk kvitte meg med. Jeg kan i hvert fall høre om noen har lyst på det, da. Det her er en av skuffene jeg bruker aller mest. Så her tør jeg nok ikke... Jeg kvitter meg med så mye, altså. Disse her bruker jeg jo ikke lenger. Legger de på vent. Dette kan egentlig være et palett som mamma hadde likt veldig godt. De her skal jeg selvfølgelig ha. Og husk nå, nå er det, nå blir det sikkert annonset et eller annet sted her. Nå er det Black Week på Kaja. Så følg godt med, følg godt med. Det er dette jeg egentlig kan kvitte meg med, men veldig mange brud liker den skyggen. Ja, de her snakket jeg om sist. Elsker jo Natasha Denona. Fantastiske skygger. Dette har fått kjørt seg litt. Men jeg er fortsatt veldig glad i de her. Lorac. De her trenger jeg heller ikke lenger. Mini! Her har jeg Mini Natasha Denona. De her synes jeg er veldig søte. Jeg kunne ønske at den skyggen der... Eller nei, vent. Jeg kunne ønske at den skyggen der var en sånn der matt baseskygge. Så hadde det vært perfekt. Et helt nytt Fenty-palett. Der har du en baseskygge. Det liker jeg. Ok, siden det ble mye space her nå, så setter jeg tilbake de litt. Jeg vet ikke, hvorfor skal jeg liksom ikke ha hun? Jeg kan ha hun litt til. Ja, du har den, ja. Det her er jo egentlig et bedre palett for brud. De to der setter jeg på i brudekittet mitt, tenker jeg. Og nei, jeg sminker ikke brud, men det er en del av vennene mine og familiemedlemmer som gifter seg nå. Jaclyn Hill, det her synes jeg jo egentlig ikke er noe fint. Legger det opp. Jeg vil spare på Tati fordi det er ikonisk. Veldig fint palett. Dette kan jeg gi til noen venner, fordi det var veldig fint brukt. Herregud, de her har jeg ikke hatt hjerte til å kvitte meg med, fordi at det er liksom veldig nostalgisk. Jeg føler litt at min karriere, make-up-messig, startet med alle Naked-palettene. Så jeg har ikke hjerte til å kvitte meg med de. Jeg føler det er litt sånn start from the, holdt på å si, ikke barom, men startet her. Nei. Hva er dette? Den tror jeg ikke jeg har brukt mye. Oi! Dette er jo veldig fint å gi bort også, da. Til og med en liten kost der. Dette er også faktisk veldig fint. Kanskje jeg skal ha noen små også, så når jeg reiser. Men to be fair, jeg bruker jo store paletter når jeg reiser uansett. Ok, det ble jo litt bedre. Jeg var litt sånn jeg er usikker på disse, men de kan jeg tenke litt på. Skal vi spare på hun her? Jeg er veldig glad i Jaclyn Hill, og har ikke noe med det å gjøre, men kan ikke dere bestemme? Skal jeg beholde det her, eller skal jeg kvitte meg med det? Skal man ha det for nostalgien, eller ikke? Kan jo ligge sammen med James Charles. Det har jo ikke akkurat vært en suksessduo til nå. Ok, jeg speeder opp den prosessen her, for her er det heftig mye. Altså, se på alle de her mascarene, liksom. Det her er mascarer som jeg liksom skal ha testet og bruker. Her er det noe ekstra. Her har jeg jo ikke vært på... Og her, de her glitterne her, tror jeg er gamle. Alle fra Urban Decay, de har vært her nesten i hver min declutter. Jeg tror jeg må kvitte meg med de også nå. Kaste de rett og slett, fordi jeg er for gamle.
De her fra jeg var på makeup-messe i LA. Det kan være at det var noen av dere som følte meg på den tida, og det mange år siden. Ha det! Lash glue, alltid kjekt når jeg sminker venner. Da kan de ligge der. Liquid liners, de tenker jeg har helt til de liksom tørker ut. Det Kat Von D, det Kaja sin, Fenty Beauty og Sensai. Nei, nå skal jeg bare gå gjennom her fort. Jeg vet at den maskaren her har vært en sånn skikkelig hype. Men det den maskara dere på en måte skal passe dere for, så det også den her, for den helt umulig å få av på kvelden. Den sitter så godt, og jeg mister så mange vipper, så det bare en sånn liten note. Og det gjelder de fleste øyemakeupfjernere, så jeg har testet veldig mange øyemakeupfjernere til den her. Generelt sminkefjernere, så just be careful with it. Det her så mange år siden jeg testet Better Than Sex maskara. Den her faktisk ny. Åh, det den turkise, nå må den gå. Den så jævlig kul den her, men nå den for gammel, må jeg kaste den. I den her som heter Annet, her det bare, som dere ser, rot. Det lepomader, det bryn, det bare ting og tang, så den her kan jeg ta litt alene, for den ikke noe gøy. Det her da kastegreia mi, og grunnen til at det her må kastes fordi det har gått ut på dato, det gammelt. Her har vi enn så lenge noe det jeg kan gi bort. Vi hopper bort her, som foundation, concealer, og så videre, og så videre. Her ser jeg vi kan organisere litt. Kylie Concealer, synes den var helt ok, men lukta på den veldig intens. Jeg vet ikke helt, noen concealer lukter veldig sånn, det kjennes ikke sunt ut. Den her synes jeg krakulerer sminka mi veldig, så jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med den heller. Åh, jeg kjøpte den her Ultra Creamy for lenge siden. Det helt feil farge. Det her jo den fargen jeg har pleidet, du ser den jo helt grå. Den trenger jeg ikke. Disse også hadde jo sin periode i mitt liv. De også begynner å bli gamle, så jeg tror ikke jeg har lyst til å bruke de her på brud lenger. Jeg har alle Kaja-concealerne mine her, de samler jeg her, fordi at jeg har alt fra liksom mine konturfarger til mine faktiske farger, så jeg bare samler de på et sted når jeg vet når jeg skal bruke de. Skal vaske litt. De her kjøper jeg forresten på Europris, til dere som lurer på det hver gang. Hallo. Hvordan går det? Vi sitter her nede nå og venter på noen blodprøver. Ok. Ja, så tror du får svar med en gang på de? Ja. Åja. Det var et sånt apparat, så de får svar med en gang. Åja. Nå har fått noen kvalmestillende, så vi har satt i veneflon og full pakke uten bedøvelse. Vi har to flink sendt i at det. Det vanskelig å kvitte seg med nyanser, fordi at, ja, ikke sant, sånn som self-tan da, så har man jo helt annen, se her, helt annen farge av og til. Så jeg tror jeg må liksom beholde noen. Jeg gjør det enn så lenge. Den her det lenge siden jeg har brukt. Åh, fy faen, det sitter så godt. Tart shape tape får jeg alltid bruke for. Det som dritt med de her at patentet på de helt grusomt. Og det her det verste jeg vet når jeg reiser, så tyter det ut liksom i hele baggen min. Og det jo så mye produkt her. Det litt tilbakemelding til Tarte da. Oi, æsj. Så det blir så sølete. Fix your packaging, Tarte. Jeg har jo faktisk ikke tatt vare på noen sånne highlighting pens. Så jeg tror jeg skal beholde en sånn. Den her kommer jeg aldri til å bruke heller. Det her var jo ikke så gærent. Creamy, den her også det så lenge siden jeg har brukt. Den nesten helt ny, så den kan jeg vel beholde et sted. Se så fint det ble nå! The powders! Oi, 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 oi. Her har jeg liksom prøvd å jobbe meg nedover. Det det som jeg har ikke hatt lyst til å kvitte meg med noe, med mindre det gammelt. Så jeg har liksom prøvd å jobbe meg ned i... Dette bare en sånn tom case, liksom. Jeg skal organisere litt her først.
jeg har ikke sjans til å få det her Charlotte Tilbury-pudret til å funke, for det lukter så jævlig. Æsj, det lukter sånn der fettstifter når man var liten. Det lukter som crayons. Uff, nei. Nå ryker du, altså. Bak her har jeg jo også ting som jeg bare har lyst til å bruke opp. Det er ikke noe vits å kvitte seg med ting som jeg kommer til å bruke liksom i fremtiden. Men da er den ferdig, og da går vi til foundation. Nå kommer mamma, tror jeg. Jeg kommer til å avslutte videoen her nå. Og så må jeg bare beklage alt det her. Siden jeg er 12 år gammel. Hun er hjertet mitt, liksom. Og det er helt sjukt, altså. Jeg kjenner hjertet mitt knuse mens jeg sitter her. Noen ganger så hater jeg den jobben her. Akkurat nå så hater jeg alt. Jeg bare avslutter her.